ja. Ja, der har vi. Her har vi faktisk vannet. Liten. Årets første bellybåttur. Ja da, nydelig! Her, det ser nydelig ut. Faktisk sett to vak allerede etter 10 sekunder. Her var det et vak også. Der var det. Ja, kanskje det skjer noe i det kveld. Nydelig! Da har vi kommet ut på. Det er blikkstille akkurat så i blikket. Det er meldt litt vind, men akkurat nå er det fint. Og det er... Jeg prøver gata, jeg. Jeg har ikke sett noe enda, men det vaker litt. Så jeg har burgata. Så plutselig skjer det. I fjor var det 45 minutter, det var alt. Så vi venter i spenning. Se det vær, da. Der! Oh, det var årets første! Oh, jeg skvatt nesten da han tok. Oh, så du det? Han tok. Oi. Det er gøy, altså. Det er så deilig, det tar. Ikke den største, men det var gøy, årets første. Oi. Den er fin allikevel, den da. Ja. Oi, altså, den er ikke liten, da. Oi, nei, den er fin. Oi. Kom du, pappa. Ja da! Nydelig! Se den vakre fisken! Ja. Årets første. Nydelig, altså. Bye. Så deilig! Ja da! Her, årets første på Bullgata. Åh, nydelig! Der! Der tok en. Åh, det er så moro, altså! Oi, de er spreka, altså. Oi. Det er en cirka som i stad. Litt mindre, kanskje, men... Oi, jeg ser på den. Deilig. Kom til pappa. Oi. Hvor er du? Ikke sette fast, da. Det er veldig bra gjort, Katopi. Ja, la han oppi der, vi! Ja! Ja, herlig! Nydelig! Det er vakkert. Det er faktisk nydelig nå. Blikk stille. Sola på vei ned. Ikke et vak å se. Men det er vakkert. Nydelig! Dett på lett. Det blir to retter. Det var deilig. Deilig å kjenne at den tok Bullgata, men det var ingen klekking. Det vaka i 30 minutter. Littegrann, jeg så kanskje 25 vak på 30 minutter. Og så var det helt dødt. Så fiska 2 timer til uten å se et eneste vak. Men det var deilig ut på vindstille og fint.
Nei, folkens, vi ses i et vann nær deg, Vidar. Nydelig!